Hallo folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag så er vi tilbake på Hypixel. Jeg fikk så utrolig mange gode tilbakemeldinger fra dere om at dere ønsker å ha mer Build Battle sammen med Simaris. Så vi har den med her en gang til. Ja, det er så sykt hyggelig av dere, altså. Halla. Så vi tar bare og kjører på. Er vi egentlig party? Først og fremst, er vi det? Så jeg party invite Simaris. Der, ok, ja, greit. Du er allerede party mitt, ja, men da kjører vi på. Da gjør vi det. Så for dem som ikke har sjekket ut den forrige videoen, så bygde vi en stilig brennmagnet, som det kan skje en oppe i hjørnet der, ble vel, oppe i hjørnet her. Yes. Sånn. I dag så starter vi med Egypt, det. Ja, vi starter med Egypt som tema. Det, altså, jeg tenker på pyramide egentlig. Skal vi ta og lage pyramide og ta og gjøre det enkelt? Ja. Skal vi ta og gjøre det? Jeg orker ikke å bygge noen sånn super avanserte ting, eller? Sånn, tar jeg bare gjøre det til sand med en gang, så vi får litt sånn ørkenfølelse på det. Nei, jeg tror det blir bra, jeg. Så, men hvilken blokk er vi skal kjøre pyramiden med, da? Skal vi se, nå tar jeg og finner frem litt sandstone. Sandstone, kanskje, ja. Så det blir jo sandstone, tenker jeg. Så har vi dem her, som er de vanlige. Vi kan egentlig bruke alle de, egentlig. Ja, vi kan jo det. Skal vi se, skal vi lage, hvordan skal vi lage da? Skal vi lage to, en stor, en liten? Ja, hvis vi lager en, så skal vi gjøre litt kreativt inni det, eller et eller annet, da, det var litt kult. Ja, det kan vi kanskje ta og gjøre. Bare lage en stor i stedet for, da. Jeg skal i hvert fall ha noe dead bushes her. Ja. Så, dead bushes. Ja, så hvor stor er vi skal ha den? Jeg vet ikke, skal vi ha den, skal vi ta den opp i hjørnet, eller? Hvis jeg bare tar og lager en liten sånn region her nå. Hvis jeg i hvert fall tar noe sånn... Det blir kanskje litt stort, kan du gjøre, ikke? 15 ganger 15, kanskje? 1, 2, 3, 4, 5. Oi, hva i svarte siden her blir dritsvær? 10, 10, ja, 11, 12, 13, 13 tror jeg. 13 er 4. 13, det har vi den der. Ja. Og den går ut ren. Ja, ok. 10, 9, 10, 11, 12, 13. Skal vi se her nå. Sweet. Skal vi kanskje ta og lage en vei inn og sånn også, kanskje, inn? Skal vi bare ta en, bygge en sånn her, eller skal vi ta og ta opp to, eller? Nei, vi har den igjen. Vi har den igjen, vi bare gjør det enkleste. La vi en kul inngang her nå. Ja, da tar vi og gjør det. Så bra, så fett. Men vi tenkte, hvor mange pyramider tenkte vi? To, en? Nei, vi bare lager en, så lager vi noe kult ut av den, ikke sant? Ok, den er grei. Det er jo en sånn... Så har vi inngangen her, da. Ja. Kanskje blir litt liten, nei, ikke? Den så veldig liten ut, i hvert fall nå. Ja, nå ser den veldig mye ut. Ja, nå ser den veldig liten ut, ja. Ja, ja, men det går fint. Vi kan lage noe kult ut av det. Ja. Der, sånn. Oi. Så får du inngangen her. Sånn. Og så kunne vi jo... Hva tenker vi har inne her? Vi kan lage noe... Et eller annet bål eller et eller annet, da. Det var litt kult. Eller noe. Et sort bål? Ja, no. Vet ikke jeg... Det kan fungere det også. Ja, vi gjør det vi. Skal vi se, jeg bare putter noen annerledes blokks her også. Bare litt rundt der. Så jeg får litt mer annen farge på det. Eller ikke farge, men en annen liten kombinasjon på det. Ja. Sånn, men kanskje vi skal sette noen trær eller noe sånt? Jeg vet ikke. Du kan lage noen kaktuser, hadde vært litt... Kaktuser, det kan vi ta og lage, ja. Ikke noen selv, og noen som er ferdig da, for de har jo såpass god tid på oss. Ja, det kan vi ta og gjøre. Skal vi se. Kanskje jeg har tid til å putte opp et lite hus også. Et lite sånn egyptisk hus. Det kan funke. Jeg vet ikke at jeg lagde det før eller, men det kan jo ikke være så vanskelig. Tror ikke jeg. Det vet du, jeg tror det ser godt og fint også. Ja. Sånn i alle fall, vi har den der. Ok. Skal vi se om jeg bygger med kaktusene, da? Ja. Tror jeg gjør. Skal den være stor, skal den være lang, skal den være høy? Ja, det er sånn du tenker på, ja. Er det tenkt på å lage custom med det nå, kanskje? Nei, hvis vi skal lage et hus i det, kan vi bare ha noen kaktuser. Så bare lage noen, bare. Da bare prøver å lage et lite hus nå. Skal vi se nå, hvis jeg tar... Skal vi se, nå tar jeg slab. Skal vi se, nå bare tenk veldig kjapt på hvordan vi skal lage det huset. Nå blir ikke det her noe bra da, men... Jeg kan hjelpe deg litt, men nå er jeg strykt. Skal vi se, det blir jo en firkant da. Det blir jo det. Det blir jo selvfølgelig firkant. Sånn, skal vi se. Jeg har et lite... Jeg har en liten...
Så lager jeg i alle fall døra her. Så at den går hit, kanskje? Ja, jo. Så har vi noen små vinduer, ikke sant? Ja, bare noen små vinduer. Skal vi se, den var kanskje litt høyere, den der. Der. Sånn, og så tenker jeg å tenke... Men da skal vi se, jeg skal ta den en høyere, så jeg får kanskje dekket over den her. Der, det blir... Ok, vi har 2 meter igjen. Kan gå der, altså. Det blir bra. Der. Tenkte at vi skal ha en liten balkong oppe her. Så skal vi se noe. Nå ble jeg veldig sånn... Bygget et hus med en gang. Jeg synes det her blir bra, jeg. På den tiden vi har gjort det på, altså. Det er ikke så... Det er jo så ufattelig mye du kan gjøre med Egypten, da. Ja, herregud, det er mye... Veldig mange som gjør det samme da, føler jeg. Vi prøver å gjøre noe eget. Ja, det blir vel veldig mange kaktus, har vi skjønt å skje noe. Nei, men pyramidag og kaktus, ja. Jeg skal gå og se på det. Skal vi se gjennom glasset og se om det er noen som har laget det samme? Jeg må det være, da. Jeg ser det er noen som har laget noe elv. Nå er det Nilen, kanskje? Nilen. Det ligger jo i Egypt. Ja, jeg kan gjøre litt sånn... Kan lage noe elv du, ja, som bare går over. Skikkelig copy med det samme. Ja, men det er jo sant, for Nilen den renner jo gjennom Egypt. Det er jo noe sånn verdens langste elven og sånn. Nå rundt det der. Ja. Sånn, der, altså... Jeg vet ikke om det er glass, eller hva det er inni sånn her huset. Men jeg bruker glass hele tatt i Egypt. Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror det heller brukte bambus eller et eller annet sånt. Ja, det ikke. Men prøv fence eller noe, kanskje. Fence er jo fin blokk. Fence som vindu? Ja, bruker det som vindu-greie. Ja. I stedet for glass. Det fungerte jo det også. Det gjorde det. Yeah. Sånn, skal vi se. Der. Ja, trappa her ble jo helt... Ut av andre... Sånn, ok. Det fungert. Jeg klarer ikke. Det fungert ganske bra. Ja. 10 sekunder igjen. 9, 8, og herregud. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og der, vet du. Nei. Så bra. Ok, det ble ikke så veldig fint just da, men ja, skit nå. Vi hadde ikke så lang tid. Her er han som laget 2 pyramider, det er OK, og så hadde han også laget Nilen, han var laget av det Egypt basically er kjent for. Her også. Det var ikke så veldig mye inna, det var ikke det. Nei. Men det var helt OK, det var det. Ja. Stels er ganske fin blokk å lage dem. Ja. Her også, fått med en pyramide med noen butikker, noen småbutikker og litt vann. OK. Åh, den var fett. Den her var kul, den her likte jeg. Ja, jeg tror hun har tenkt litt det samme som oss, men det vi kunne lage, det er sånn brønn der nå, det var veldig, veldig kult. Ja, det kunne vi lagd. Her også, nå spises du av noe slag. Og hva heter den der egentlig? Phoenix eller sånn? Phoenix? Nei, jeg husker ikke. Hva er det? Mener du? Nei, det her, den her Phoenixen eller noe sånt. Åja. Heter det da? Heter det Phoenixen? Ja, det er jeg vet at det skal forestille farao da, eller løve eller et eller annet. Ja, det er noe løven til farao, det er husket, ja. Det er så lenge siden jeg hadde om det her, om Egypt. Det tror jeg er barneskolen, ja. Her er... Ja, det tror jeg særlig til barneskolen, ja. Sist gang jeg hadde om Egypt. Nei, altså, jeg husker ingenting. Nei, jeg er ganske fornøyd. Hva greier det? Nei, nå er jeg spent for å se på hvordan det blir, altså. Nå er jeg veldig spent. Satse på pallet i hvert fall, det gjør vi. Ja, herregud. Vi kom jo på 3. plass forrige gang, når vi laget brennhet. Og vi vant! Ja, vi vant, Bertrema! Ja, så jævlig bra, så bra! Så bra! Det er bra, vet du. Nei, det var bra, altså. Altså, huset ble ut så veldig bra, heller. Nei, det fungerer. Jeg er fornøyd, det. Men pyramiden ble egentlig ganske verdt det. Nei, det ble egentlig ganske bra. Vet du, jeg må si tusen hjertetak for å sove igjen her. Jeg må si tusen hjertetak til Sumarius, som også kunne være med. Ja, takk for å kunne være med. Så jeg tror vi tar og lager en liten serie sammen med Sumarius med en del byrbattle, så jeg håper at dere gleder dere til mer av det. Så jeg sier tusen takk for å stå på videoen noen gang. Ta gjerne og vise en støtte ved å klikke på en tommel opp. Ta gjerne og kommentere, ta gjerne og abonner hvis du har gjort det. Så får du ha en riktig fin dag videre. Du får ta for meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Du får også ta og abonner på Sumarius. Link til hans vil bli i beskrivelsen, så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha bra. Ha det.